Og det noe med det å i alle år fortie livet sitt. Og omtolke når man fikk en følelse av at noen lurte på noe, så var det jo bare å aldri kunne si det som det var. Det at du ble kantor i Tjøme kirke, det var veldig viktig. En ting for deg, men for hele menigheten. For Gunvor drev et fantastisk arbeid. Og jeg ikke redd for å si det, selv om jeg ektefelle. Litt inhabil, kanskje? Nei, jeg ikke inhabil. Jeg regner meg som representant for korsangerne og kirkegjengerne. Brukerne. Og i det hele tatt. Altså det jeg kan si jo at det var den beste tiden i mitt yrkesliv. Hvor jeg kunne få utfolde meg. Og derfor så ble fallet så stort. Og så det så rart, ikke sant? Da hadde jo folk kjent oss i 10 år. Og opplevd hva Gunvor hadde tilført. Og likevel, og vi tenker vi blir jo oppfattet som normale mennesker. Ikke sant? Vi var jo ikke så veldig skumle eller utagerende eller noe sånt nå. Så at likevel vår tilknytning til menigheten over 10 år ikke skulle få betydning for at reaksjonen fra ledelsen i menigheten ble så sterk da. Det var veldig rart. Ja, vi trodde jo på kjennskap og vennskap. Men var det noe konkret som gjorde at dette skjedde? Altså at dere fortalte noe, eller hva var det som satte det? Nei, det var jo at vi inngikk partnerskap. Ja. Jeg hadde vært sykemeldt den høsten før. Nå snakker vi cirka... Da snakker vi om 97. 97. Det var 10 år, sant? Du ble ansatt i 87, og så var man kommet til 97. Ja. For jeg jobbet veldig hardt, og samtidig hele tiden den her balansen som ble mer og mer krevende for oss begge. Så da tenkte jeg, skal jeg tilbake i kirken i jobben nå, så må det være i åpenhet. Jeg klarer ikke noe annet. Og da var det jo, hadde jo kirkemøtet åpnet for at lokale forhold kunne tilsi at en lesbisk eller homofil kunne tjenestegjøre. I ikke-vigslet stilling. I ikke-vigslet stilling, ja. Heldigvis var jeg ikke det. Det var liksom sånn, når de skulle prøve å ordne opp i dette her, så var jeg heldigvis ikke vigslet. Det jo også et sånt paradoks, ikke sant? Så da inngikk vi partnerskap nyttårsaften 1977 uten å spørre. Uten å spørre, ja. Og uten å... Ja. Og det fikk vi beskjed om at det skulle vi gjort. Vi skulle ha spurt om lov. Skulle vi i alle fall ikke. Nei. Så, det var nemlig lov å gifte seg. Og det som var sjokket da, jeg tror i hvert fall var jeg som fikk mer sjokk enn de som... For jeg trodde jo at det skulle gå bra etter å ha vært der i 10 år. Ja, men altså, var det sånn at du bestemte deg for... Altså, du ba om et møte med jobben, eller? Altså, du sa noe... Nei, jeg sendte en mail. Det ryktet gikk jo med en gang, ikke sant? Det var nesten så vi måtte... Det kom på nyhetene, Vestfold-nyhetene. Men ikke da. Først så sendte du brev. Jeg ikke så flink på kronologi her, det må jeg bare si. Akkurat den biten. Ja. Du sendte et brev til menighetsrådet og prest om at du hadde inngått partnerskap, sånn og sånn. Og så hadde da sognepresten forelagt dette for prosten, som da selvfølgelig antagelig syns at det måtte reageres. Og så, på en eller annen måte, så gikk det da fort til
NRK Ja. Vestfold. Ja. Så plutselig hørte vi på radioen en Og det- distriktsnyhet. Og det var jo da ikke til å misforstå. Nei. Når man sier en lesbisk kantor på Tjøme har inngått partnerskap. Det var ikke så mange, det var en på Tjøme. Så, Med sin kjæreste gjennom 16 år. ja. Ja da. Men da brøt jo løs. Da var jo de andre mediene i gang. Ja. Lokalt selvfølgelig, men også Dagbladet og TV 2 lå ute i TV 2 buskene. De var ringte rundt. og ringte og ringte. Ja. Vi hadde jo telefonsvarer, heldigvis. Men etter hvert så var det jo et møte hos biskopen, Ja. hvor de gjerne ville finne ut av hvordan du skulle jobbe videre. Ja, da kom jo disse reaksjonene, altså man måtte jo reagere, ikke sant? Og da kom disse nesten sånn rituelle forslagene på hva man ikke lenger kan gjøre. Da skulle jeg skulle ikke drive barnekor lenger. Jeg var jo farlig, plutselig. Jeg drev barnekor i 25 år. Ikke være med i konfirmant. Ikke ha noe med konfirmanten å gjøre. Nei. Jeg skulle ikke være synlig. Altså koret hadde jeg nede på hver side av kortrappen, og så jeg gikk opp og ned. Det var forskjell om at koret skulle flytte opp, så ikke jeg skulle være synlig nede. Og skulle også fratas min kantorkappe. Jeg brukte en Alba. Og jeg skulle ikke kunne være forsanger ved trosbekjennelse eller forbønn lenger. Helt vanvittig. Jeg gikk med på akkurat det, to siste. Ikke noe av det andre, selvfølgelig. Men da gikk det jo på en åndelig mistillit. Ja. Absolutt. Du kan ikke gjøre dette. Og så må jo jeg tilføye at en av de som da var i menighetsrådet, vi vet fra en annen at hun hadde sagt, vi kan ikke si henne opp, men vi kan ta fra henne så mye at hun sier opp selv.